I hvert fall en liten hilsen til slutt. Og kjære, min kjære høyre hånd. Navnet Jesus må jeg elske. Vær du bare riktig frimodig. Har jeg ikke befalt deg? Du, jeg tenkte bare på ganske kort her nå, møtet har jo gått imot sin avslutning, men det står jo så veldig fint i kapittel 4 i Apostlenes gjerninger og i vers 12. Det er ikke frelse i noen annen, for det finnes ikke noe annet navn under himmelen, gitt blant mennesker, ved hvilket vi kan bli frelst. De kjente de igjen at de hadde vært med Jesus. Det så jeg hadde skrivet her i margen her, så jeg skriver, Jesus er mitt skjold, beskytter meg mot djevelens vold i 2012. Halleluja. Du, jeg skal si det, hvis det finnes noen som kan være frimodig, så er det jo de som har møtt Jesus. I Antiokia står det, fikk disiplene først navnet kristne. Ja. Hvorfor det? Jo, for de kjente de igjen at de hadde vært med Jesus. Og nå skal jeg gi deg et sånn sprengstoff, vet du, Guds ord, det er en dynamitt. Nå skal du få en dynamitt med deg hjem. Fra Johannes første brev. For hvorfor kan vi være frimodige? Vi må jo ha et grunnlag å stå på for å kunne kjenne at vår frimodighet ikke er på grunn av oss. Nei. Vi har ikke mye å komme med. Nei. Og i Guds øyne så er vi jo døde. Vi avgikk ved døden, ved Kristi død, for at vi skulle høre en annen til, Jesus. Halleluja. Og da synes jeg det er et sånn dynamisk vers som sprenger alt, så du tror det nesten ikke er sant. Du begynner kanskje å lete etter forskjellige oversettelser for å si, dette må jo kanskje være en feil oversettelse. Det kan ikke stemme dette. Vers 17 i kapittel 4 i 1. Johannes brev. Ganske kort. I dette er kjærligheten blitt fullkommen hos oss. At vi kan ha frimodighet på dommens dag. For slik som han er, slik er også vi i denne verden. Du og du. Veldig, veldig, veldig. Altså i dette er kjærligheten blitt fullkommen hos oss. Så vi kan ha frimodighet på dommens dag. Denne dommens dag er jo ikke ved den hvite tronen, for dit skal jo ikke vi. Men det er Kristi domstol. Ha frimodighet på dommens dag. Hvorfor det? Jo, for slik som han er. Sånn som Jesus, ikke sånn som Jesus var da han vandret ved den galileiske sjø og på Judas fjell. Nei, slik som han er etter sin oppstandelse. Som vår mellommann, som vår talsmann, som vår advokat i himmelen. Sånn som han er. Slik er også vi når vi kommer til himmelen. Ja, da har vi sagt amen til, men det står her. Sånn er vi, og i denne verden. Her og nå, på Vigeland, i kveld, i 2012, så er vi sett på av Gud Faderen, i Kristus Jesus, som Jesus. Og dette gir oss frimodighet. Ikke at vi er freidig, men vi er fri, og så er vi modige. Amen. Glory! Spring av fryd! Så det er så veldig... Og jeg skal gi deg et ord til. La meg ta det med. Et veldig ord. I Timoteus. Vi hørte her dette om at det vi sier, det lever vi ut. Og at hvis du lever rett med Gud, så kan du ikke leve i to verdener. Og her skal vi se om vi finner det. Der har vi det. Det er annet brev til Timoteus, og det er det andre kapitlet, og det er vers 19. Veldig vers. Alle vers er veldig. Men dette er veldig. Guds faste grunnvoll står, og har dette seil. Herren kjenner sine, og hver den som nevner Herrens navn, skal avstå fra urett. Hva ligger det i dette? Vet du, dette ordet skal kan liksom bli tatt som en byrde, at du burde, og du skulle, og du må. Men det er ikke det som ligger der. Vet du, du har det ordet skal, du har det, hver den som påkaller Herrens navn, han skal bli frelst. Altså det er sånn positivt skal. Så hvis du nevner Herren av et oppriktig hjerte, da vil du automatisk avstå fra all urett. Ser du det? Så det å leve i lyset med Jesus, det gir frimodighet. For der
renser Jesu Guds sønns blod fra all synd. Halleluja. Ja, nå skal vi ha noe med mat og sånn etterpå. Vi har jo hatt ettermøte, og vi har jo bedt. Men var det fortsatt noen som kanskje ønsket å bli bedt for, så kan du gi det til kjenne. Men tenk at jeg på halleluja siden kom. Tenk på det. Jeg ble frelst. Nå er det 40 år siden jeg ble frelst. Og jeg ble fridd ut ifra mørkets makt. Og så ble jeg satt over i hans elskede sønns rike, i hvem jeg har syndernes forlatelse. Efter hans nådes rikdom. Glory! Og Janne, vi må stoppe nå, men halleluja, Gud er god. Gud er god. Vær den som nevner Herrens navn, han skal. Altså, det er en kraft som ligger i det. For når du nevner Herrens navn av et oppriktig hjerte, så ønsker jo du å være han til behag, og da vil du automatisk avstå fra all urett. Vår søster her opplever angrep fra den åndelige verden, den negative. Men vi er jo på seiersiden, og vi må bare si, Herre, åpne øynene så vi kan se at de som er med oss er flere enn de som er med dem. Så det er hjemmeseier på bortebane. Glory! Snart kommer Jesus igjen. Snart kommer Jesus igjen. Tenk du hva du ser nede i bare ta det der i Amerika. Alle disse ting er tegn på at bortrykkelsen vil skje først. Vi skal rykkes bort før antikrists trengselstid. Ganske sikkert. Derfor så kan vi være frimodige. Amen. Vi står opp igjen og så ber vi til Jesus.